Merete, vi står på en svær slette i Melhus. Hva gjør vi her? Her holder vi på å flatavdekke. Dette er jo en arkeologisk undersøkelse der vi skal finne spor etter jernalderen. Og da fjerner vi matjordlager med maskin for å komme fram til strukturer som vi da avdekker i undergrunnen. Og det er ikke noe lite felt. Vi snakker over 20 mål som dere skal avdekke. Det er et stykke land, det? Ja, det er ganske stort. Men det som er fordelen med å avdekke så store områder, er at vi klarer å få en sammenheng i de aktivitetsmønstrene som har skjedd utpå her. Ja. For det vi ser her nå, det er jo at dere har avdekt mye allerede. Og det er kokegroper, det er graver, det er forskjellige stolpehull i massevis. Så her må jo ha vært et attraktivt, eller et mye brukt område. Hva er det med Melhus og kulturminner? Det er jo funnet veldig mye kulturminner i Melhus. Det ser vi gjennom alle de arkeologiske undersøkelsene vi har hatt her siden begynnelsen av 2000-tallet. Ja. Og en ting er jo at området her er et veldig godt jordbruksland her, så det har vært godt egnet for jordbruk. Samtidig så har denne delen av Melhus ligget veldig sentralt til i forhold til utskiping av jern. Vi vet jo at det pågikk utvinning av jern i de utmarksområdene over i Gauldalen. Ja, og sant, nå har vi et stykke ned til elva her, men altså på den tida her, og vi snakker for 1500-1600 år siden, kanskje enda lenger tilbake, så var vel elva og elveløpet noe helt annerledes? Ja, elva i denne delen av Melhus har endret seg en del. Det ser vi, for det ligger en elveterrasser opp gjennom dalen her, så vi ser litt hvordan elva har endret løp opp gjennom tid da. Og sant, nå er jo mange som tenker på Melhus og gammel tid, skal vi si, så tenker vi Tora fra Rimul og Rimol og Einar Tammarskjelvet. Men her er vi jo, altså nå begynner vi å snakke om en mye gamlere historie for Melhus. Ja, de bosettingssporene som vi finner fra jernalderen er flere hundre år eldre. Vi finner bosettingsspor tilbake til 500 før Kristus. Og det vi ser her er jo det samfunnet som utvikler seg over tid, og som etter hvert ender opp på en måte til å bli dere storgårdene som vi kjenner i vikingtid. Og vi tror at veldig mye av dere storgårdene som vi også ser spor av tidligere, har sammenheng med denne sentrale beliggenheten, kanskje for utskiping av jern.